Jo, kjøpfolkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. For meg så er det julaften, for dere så har julaften vært. Uansett så håper jeg at dere hadde en bra julaften. Jeg er tilbake med en ny video, og jeg er tilbake med den årlige julegavevideoen. Så hvert år så pleier jeg å lage en video hvor jeg viser frem hva jeg har fått til jul og så videre. Basically fordi det er det folk vil se, og hvert år så maser dere veldig om det. So here we are, julegavevideo 2021. Jeg vil også si det som jeg må si hver eneste video, at dette ikke er noen skrytevideo eller noe sånn piss, bla bla bla. Jeg er supertakknemlig, og dere vil se gavene. Jeg kommer heller ikke til å si hvem jeg fikk gavene av. Nok babbling, let's get right into it. Så først og fremst fikk jeg jo en julestrømpe. Oppi her så er det masse godis, godteri, litt av hvert. Alt fra sjokolade til marsipan. Kommer godt med nå i bulking season. Vi skal jo bli store nå i vinter sammen. Så kommer godt med. Så fikk jeg et par med AirPods Pro. Dette er noe jeg virkelig trengte fordi, vent litt, de AirPods Onesa her, de er helt ræva, kobler seg fra hverandre, skruer seg av seg selv. Det er egentlig helt ubrukelig, så ønsker meg noe nye, og fikk disse. Let's go. Så har vi denne Nike SB luen. I svart, som dere ser, det er da en Nike SB Fisherman beanie eller lue, hvis jeg ikke tar feil. Veldig fet. Den er svart, så passer til det meste. Så går vi over til litt mer treningsrelaterte ting. Jeg ønsker meg jo en del treningsutstyr, og så, først og fremst, så fikk jeg da disse SBD knee sleevesa. SBD Storm knee sleeves medium. Passer perfekt når jeg skal for eksempel squatte. Jeg har jo hatt noen problemer med knærne før, så ja. Det er lurt å være sikker. I tillegg til disse så fikk jeg da SBD Storm Wrist Wraps, som da er flexible. De matcher da, som dere ser, det er da grå og blå. Der. Sånn. Dette er da wrist wraps, eller håndleddstøtter, eller hva vi kaller det. Kommer også godt med når jeg for eksempel benker. Det skal faktisk ikke så mye vekt til før jeg kjenner at håndleddene kunne trengt litt ekstra støtte. Og det stopper ikke der. Vi har enda mer fra SBD, og enda en ting som matcher det jeg allerede har fått. Jeg synes det er dritfett at alle de tingene jeg fikk fra SBD er fra samme kolleksjon, så de passer da sammen. Det er litt vanskelig å se, men den er også fra Storm-kolleksjonen. Det er bare en SBD t-skjorte i grå. Veldig sånn low-key, men jeg digger den. Og så ønsker jeg meg faktisk en del sånn hudprodukter og masker og sånn. Siden det er digg, og ja, det er viktig å ta vare på huden. Jeg tenker ikke å ta det en og en. Jeg tenker å vise liksom alt som har med huden å gjøre samtidig. Så først og fremst så har vi da fire Pure Charcoal Black Sheet Masks. Deretter har vi en Energizing Moisturizer, en god fuktighetskrem. Og så har vi en sånn charcoal maske, bare at det her er på tube. De andre maskene var jo bare sånn ark på en måte som du putter på. Mens det her er liksom krem som du putter på, som størkner, og som man skal vaske av. Også bra for ansiktet. Og sist men ikke minst, innenfor hudgreier, så har vi da DOS Aloe Vera Hydrating 48 Hour Moisturizer. Så litt tilbake til treningssiden, så fikk jeg en del lange sokker. Først og fremst i trening, og det trengte jeg virkelig. Jeg har vokst ut av de fleste av sokkene mine egentlig, så jeg sliter litt på den fronten. Så da har vi de. Og så fikk jeg faktisk to pakker med nye boksere, underbukser, Bjørn Borg og Puma. Tilsammen 8. Det kommer også veldig godt med. Jeg fikk også en lapp, hvor det blant annet står at jeg fikk slalomkort i år. Det har på en måte vært en tradisjon at jeg av pappa alltid får sånn sesongkort i slalombakken. Det fikk jeg i år også. Fikk jeg også veldig fin konvolutt, hvor det blant annet står at det er lagt inn et beløp på kontoen. Neste siste gaven jeg fikk er en til hårgelé. For dere som lurer på hvilken jeg bruker, så er det da Renati. Sikkert ikke så mange som lurer på det, men der har dere det. Og så, sist men ikke minst, så fikk jeg da dette armbåndet her. Sånn, et litt casual armbånd. Oh yeah, I think that's it. Det var da det jeg fikk til julen 2021. Kommenter gjerne nede i kommentarfeltet hva du fikk. Og så håper jeg som sagt at dere hadde en bra jul, og skal fortsette å ha en bra jul. Legg en like hvis du likte dagens video. Abonner der nede hvis ikke du har gjort det før nå. Del gjerne kanalen til alle du kjenner. Følg meg gjerne også på Instagram for mer innhold. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter. Seian. Honestly, I don't
I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a extra bro. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Now I just feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to blame me. Baby, see,